Siste dagen på Trans-Euro-trail kjørte vi til sammen 378 kilometer. Vi bruker totalt 9 timer i dag. Kjørte noe på tett og resten på vanlig vei for å rekke hjem før natta. Men jeg tror vi fikk med oss det mest interessante. Vi nærmer oss en liten bekk med store stener. Det er noe vanskelig å kjøre over her, men det går greit. Vi har bare litt mer tid. Nå kan det første gir opp her. Da har vi kjørt før andre teknikker, så er det her. Rottneblikkuken som vi kommer til her er et kjekt sted å hvile. Litt mat og drikke gjør godt. Vi nærmer oss slutten av tur på Trans-Euro-trail Norge. Takk for denne gang. Hvis dere vil se mer slike videoer, så abonner og kommenter på kanalen. Så ses vi.